flere spennende, skal vi si, sånn et arkitektoniske grunnmodeller bak messen. Og de fem faste leddene, slik vi kjenner dem, har jo en oppbygning som er ganske fascinerende. Man starter med et bønnerop, man slutter med et bønnerop. Innenfor er det to lovprisninger, og så i midten står selve trosmanifestet, altså trosartiklene. Og ikke bare det, alle de fem leddene er i seg selv leddet i tre. Det vil si at det også har å gjøre med fem ledd som hver har fem. Det har tre ledd. Og da aner man plutselig en, skal vi si, en fysiologisk modell, nemlig hånden. Så poenget med å være i messen er å være i Guds hånd, rett og slett. Og det er derfor at grepet blir så sterkt, fordi man altså har å gjøre med disse tre leddene på hver finger, med den sentrale langfingeren som selve essensen midt i messeleddskonfigurasjonen. Og så har man bønneropen utenfor. Og så har man lovprisen innenfor der igjen. Men i tillegg til det så bruker man jo fra gammelt av allerede en modell hvor toneartsvalgene er vesentlige. Altså man bruker en konkret, skal si, toneartkode som skal være med på å forsterke tekstgrunnlaget. Og det gjelder ikke bare i messen, det gjelder egentlig også i alle andre liturgiske ledd innenfor det vi gjerne kaller for gregoriansk musikk nå. Nemlig musikk som går tilbake til oldkirken, men som jo egentlig litt sånn upresis har fått navnet gregoriansk, fordi mye av den er langt yngre enn den typiske Gregor-forskningen, og en del av den er eldre, går tilbake til Pave Ambrosius. Hvor kommer begrepet gregoriansk fra? Det kommer nettopp fra Gregor den Store, som var arkitekten bak et kirkesamlingsprosjekt som var ganske spesielt. Han måtte jo forsøke å holde sammen det som hadde vært det vestromerske riket, og valgte det ved å forsøke å sementere grensene for riket på en måte hvor da enkeltnasjoner innenfor riket fikk en posisjon innenfor det liturgiske arbeidet som skulle gi eierskap. Så i stedet for da å diktere alle regionene innenfor det store riket at dere skal gjøre sånn som vi sier, hei Roma, så tok han begavede unge musikere fra hele riket og samlet dem i Roma i sangskoler, altså Schola Cantoris. Og der ble disse unge musikerne faktisk forsket på en slik måte at man forsøkte å dra med seg hva som var spesifikt for alle disse regionene, og så laget man en musikalsk esperanto ut av det i stedet. Og når de da ble videreutdannet innenfor dette nye musikkfeltet som de på en måte var med på å skape selv, så fikk de da naturligvis også en autoritet innenfor sin egen stoff. Og med den autoriteten ble de sendt tilbake til sine respektive hjemland, og så fikk man både en enhetlig liturgisk forståelse, og man fikk også en eierskapsforståelse overalt. Det var jo et genialt grep, egentlig. Mm. Så det er ikke rart at den kongstanken, da, som jeg mener er like viktig musikkpolitisk som faktisk realpolitisk, så er det ikke så rart at pave Gregors navn har blitt hengende ved denne musikkformen. Men musikken i seg selv er et typisk eksempel på en, skal vi si, en heterogen type uttrykk som assimilerer inn i seg alle disse forskjellige uttrykksformene, som til sammen da blir en helt ny type musikk. Kan egentlig sammenlignes med hva som skjedde i USA, ikke sant? Da en ung mann ved navn George Gershwin begynte å samle impulser fra egentlig hele verden inn i en type idiom som da til slutt ble spesifikt amerikansk. I samtiden så man ikke på det, på som amerikansk. Musikken som ble samlet av Gregor, dette skjedde rundt på slutten av 50-tallet, ikke sant? Ja, faktisk allerede midt på. Så hans pontifikat var egentlig første del av 500-tallet, så han, så han ble egentlig selve krontappen, ikke sant, i en type tankegang som da fortsatte i århundrene. Så det vi kjenner som gregoriansk musikk, den musikkformen dukker egentlig ikke opp før på 700-800-tallet, og så blir den ikke nedskrevet før man hadde funnet et
ett skriftsystem som på en måte låt det göra alltså gjorde det möjligt att förstå vad egentligen som skulle synges men där igen då att utgångspunkten för musikförståelsen var texten. Mm. Så textförloppet kan ju långt på väg manipuleras av musiken och vice versa. Mm. Men man så för sig som att det var textrytmen som skulle förstärkas med hjälp av musiken så man valgte albumet som omfang efter vad slags typ av text man hade. Mm. Kunde man understreka bestämda element i texten så gjorde man det med att höja och sänka albumet. Ska vi säga toneartkode som ska vara med på förstärka textgrundlaget. Det gäller inte bara i mässan eller egentligen också i alla andra liturgiska led inför det vi gärna kallar för gregoriansk musik nu. Nämligen musik som går tillbaka till oldkirken men som ju egentligen lite sån oprecis har fått namnet gregoriansk för mycket av den är långt yngre än den typiska Gregor forskningen och en del av den är äldre går tillbaka till Pave Ambrosius. Hur kommer begreppet gregoriansk fra? Det kommer nettopp från Gregor den store som var arkitekten bak ett kyrkesamlingsprojekt som var ganska speciellt. Han måtte jo forsøke å holde sammen det som hadde vært det vestromerske riket, og valgte det ved å forsøke å sementere grensene for riket på en måte hvor da enkeltnasjoner innenfor riket fikk en posisjon innenfor det liturgiske arbeidet som skulle gi eierskap. Så i stedet for da å diktere alle regioner innenfor det store riket at dere skal gjøre sånn som vi sier, her i Roma, så tok han begavede unge musikere fra hele riket og samlet dem i Roma i sangskoler, altså Skola Cantoris. Og der ble disse unge musikerne faktisk forsket på en slik måte at man forsøkte å dra med seg hva som var spesifikt for alle disse regionene, og så laget man en musikalsk esperanto ut av det i stedet. Og når de da ble videreutdannet innenfor dette nye musikkfeltet som de på en måte var med på å skape selv, så fikk de da naturligvis også en autoritet innenfor sin egen stoff. Og med den autoriteten ble de sendt tilbake til sine respektive hjemland, og så fikk man både en enhetlig liturgisk forståelse, og man fikk også en eierskapsforståelse overalt. Det var jo et genialt grep, egentlig. Mm. Så det er ikke rart at den kongstanken, da, som jeg mener er like viktig musikkpolitisk som faktisk gravpolitisk, mm. så er det ikke så rart at Pave Gregors navn har blitt hengende ved denne musikkformen. Men musikken i seg selv er et typisk eksempel på en skal vi si en heterogen type uttrykk som assimilerer inn i seg alle disse forskjellige uttrykksformene som til sammen da blir en helt ny type musikk. Det moderne piano har en kromatisk skala på 12 i alle fall presumptivt like toneavstander. De ikke helt like, men sånn er det vi kommer. Og poenget med dette var at det i hvert fall på papiret skulle kunne gå an og la alle notene kunne klinge sammen i samklanger, altså harmonier. Det var en helt ukjent tanke for de fleste i middelalderen, da sang man enstemmig. Og tanken på at man kunne gjøre noe i motbevegelse kom først mye senere. Altså dette med å bevege seg i motfase har en nyere historie sånn sett. Men altså, opprinnelig hadde man en estetikk utviklet rundt en enstemmig linje, og da var kromatikkelementet i seg selv ulogisk. Så det man hadde var en forståelse av en diatonisk linje. Og diatonikken består altså i vår type terminologi av små og store trinn. Altså både små, eller jeg mener til halv- og heltonetrinn, hvis man igjen skal begynne å bruke tolvtonesystemet som en slags veiviser. Da. Men det blir ikke helt presist, fordi de gamle tonerekkene var langt mer i pakt og slekt med det såkalte naturtonesystemet.
än vi egentligen nå aner. Hvis man tar utgangspunkt igjen, det blir ganske upresist, fordi vi altså har å gjøre med et moderne kromatisk instrument. Men likevel, vi får en idé. Hvis man tenker så at man spiller på bare hvite tangenter, da, og lager liksom en utgangspunktserie her, så det det vi gjerne vil kalle for dur. Flytter vi hele spillet en hvit note opp, alt derfra, sånn, så får vi en helt annen type tonerekke som låter liksom der stivna på en måte, og tilsvarende herfra. Det lar seg veldig fint illustrere med en liten musikksnutt alle kjenner, for eksempel en liten beat, ja, vi elsker for eksempel. Da kan vi for eksempel si... noe tvil, sant? Kortversjonen av det jeg elsker. Flytter vi alt nå en tone opp, så hører vi. Låter mye stivere. Det låter ikke helt mål, for det det heller ikke, fordi vi har å gjøre med en... Men vi mangler altså vår, skal vi si, klassisk skolerte opplevelse av levetone. Den ikke der. Men det verken en veldig trist eller en veldig glad type tonerekke. Så altså... Går vi enda en tone opp, så får jeg høre følgende. Det låter kort og godt veldig smertefullt, ikke sant? Fordi det i starten ligger en liten sekund, ikke en stor. Så det den tonarten som låter mest i pakt med det gamle Hellas, egentlig. Og den kalles da altså på hit for frygisk. Nei, for frygia. Men den påfører nesten alle europæere en følelse av knugethet på grunn av den starten i skalaen. Mm. Og hvis man da ser på kirkemusikken fra høymiddelalderen oppover, så har man da både i tidligere sammenheng, men også i messesammenheng, forbeholdt musikken i den stille utgangspunktet i personstiden, nettopp den tonarten. Mm. Og det ikke tilfeldig. Mm. Fordi når man da har hørt musikk med denne spesifikke tonaliteten gjennom en hel uke, og da ofte slik for eksempel at sangene på mandag i den stille uke kunne være sånn, så var de på tirsdag, på onsdag, og på torsdag, skjærtorsdag, og på fredag, langfredag, bare her. Kan tenke deg hvor knuget musikken blir hvis det bare er to toner å synge på, og nettopp de to tonene som bare er en halvtone avstand. Og så påskenatt så eksploderer alt, hvitt er liturgisk farge, masse lys i kirka, og... kommer det lydisk ut i stedet, ikke sant? Har vi plutselig musikk som låter sånn. Det nesten frekk, sant? Og den åpningen gjør altså at du får en veldig forsterkning av teksten. Du får en forsterkning av lysbruken, du får en forsterkning av fargebruken. Og alt det til sammen gir altså en sånn multimedia, multikonseptuell tilnærming til teksten. Du får altså en gjennomgående forsterkningseffekt som går gjennom hele systemet. Hvorfor? Fordi menneskene ikke kunne lese og skrive. Så man får altså en sterk fokusering på alle de sansene, alle de påvirkningsverktøyene man kan bruke, for virkelig å fokusere på bruken. Og så, hvis du nå ser på reformatorenes hovedaksjon om å innføre lokalspråket, sant? Slik at folk skulle forstå hva de sang, hva de ba, hva de sa, rett og slett. Så det et svært prisverdig tankegods, og det gjaldt jo også umiddelbart for musikken. Men der får du også umiddelbart den samme tanken, la oss trekke med oss alle inn i sangen. Og så går vi et lite øyeblikk tilbake da, til en typisk katolsk forståelse av en messe. Du har en prest forrest mot øst, som handler som, skal vi si, mediator mellom Gud og mennesker, så å si.
Og så har du en stor forsamling som sitter bakover I kirkerommet, men imellom der det en korgruppe. Det ikke for ingenting at den delen av kirka heter kor. Der satt det koret. Og de sang mot hverandre, antifonalt. Det vil si at den fysiske avstanden var liten, selv I gigantiske kirker, sånn som de største katedralene, så var det ganske trangt. Det var smalt der. Og det hadde også den fordelen at det gikk an for disse korsangerne å ha en noenlunde grei kontakt seg mellom. Og da kunne de synge veldig kompliserte, elaborerte sanger uten at det gikk sur. Så skal du plutselig integrere hele kirkerommet, som da 110 meter langt, kanskje, ikke sant? Og bare rent fysisk så får du også en kjempeforsinkelse av lyden, som gjør at det blir jo at det sanne virvaret umiddelbart. Og Luther var jo glad I å synge. Han skrev masse tekster også som skulle synges. Han skjønte det. Ok, filler meg over nå, ikke sant? For det blir bare kaos her. Vi må begynne å stramme opp sangene. Så hva skjer for eksempel med en typisk... Ja, la oss ha for eksempel Veni Creator, da. Det var ikke det vanskelig å synge det for gode sangere, ikke sant? Selv med så fri rytme. Totalt kaos om resten av menigheten skulle bli med. Altså måtte man stramme opp på tysk, og man sa... Sant? Det skjer hele veien. Det at det på en måte skulle være så mye bedre enn det gamle, bare at det var det eneste som nytta. Hvis man skulle holde fast ved den teologiske tanken at nå skal menigheten vær så god være med her, de skal bli med på det greiene her, de kan synge på sitt eget språk, vær så god, sing en bitte, ikke sant? Kaos. Selve tilgangspunktet til den gregorianske freden, altså den skjønnheten som finnes I den musikkformen, går tapt I og med at man aktiverer hele menigheten som sangere. Fordi musikkformen så kompleks at den rett og slett går litt I støkker når du forsøker å spre den på veldig mange mennesker over et langt fysisk område. Det går ikke. Så etter konsilet så har vi da fått en praksis hvor vi synger gregoriansk musikk med hele forsamlinger. Og jeg mener fortsatt at det riktig å integrere en så stor del av forsamlingen som mulig I hva som faktisk skjer I kirkerommet. Men du hører hva som skjer med musikken. Den begynner også å bli ganske døll, altså.